Hei, mitt navn Hans-Michael Wade. I denne videoen skal jeg snakke om hvordan du bruker kunnskap om produktet, om bransjen og om forbrukeren i en salgssituasjon. Det handler om tillit. Du må som selger gi meg en grunn til å tro på deg. Møte blikket mitt. Ha respekt for spørsmålene mine. Vise at du kan sakene dine. Det er klart, noen produkter er så enkle at vi bare kjøper dem. Jeg kjøper en brus, et eple, en sjokolade. Ingen behøver å selge de til meg. Da er det ikke så farlig hva personalet i butikken gjør. Jeg vil bare betale fort og enkelt og komme meg ut. Men straks produktet blir dyrere og mer komplisert, så endrer dette bildet seg. Når jeg går i en telebutikk for eksempel, og skal kjøpe en ny mobiltelefon, som gjerne koster flere tusen kroner, så vil jeg ha informasjon om hva det er jeg kjøper. Skal jeg kjøpe en ny TV, så vil jeg vite hvordan den virker. Må jeg ha en ekstra boks for å koble til kabel-TV-en hjemme? Vaskemaskin, PC, ny dress. Det er veldig mange tilfeller hvor jeg som forbruker ønsker, ja, jeg krever at selgeren har skikkelige svar på spørsmålene mine. Og hvis han ikke har det, så har jeg heller ingen tillit til det han sier. Og da går jeg et annet sted. Kort sagt, selgeren må kjenne produktet sitt. Han må kunne fortelle om kvalitetene, om bruken, om hvordan du kommer i gang, om stoffene og sømmen i en dress, om operativsystem i en mobiltelefon. Han må kunne forklare meg hvordan hans produkt vil løse mitt behov. Alt dette er jo i enkle salg til meg som privatperson. Når jeg er i en rolle hvor jeg handler på vegne av en bedrift, ja, da blir det selvfølgelig mye vanskeligere. Som forbruker er det bare mitt behov som skal dekkes. Det har jeg kontroll på. På en god dag så vet jeg både hva jeg vil og hva jeg trenger. Selv når jeg kjøper ordentlig dyre ting, så er det mine og eventuelt min families behov som skal dekkes. Og det er ganske forutsigbart for meg. Og ofte har jeg myndighet til å ta beslutningen selv. Når jeg er i den rollen at jeg handler på vegne av en bedrift, så er det sjelden jeg alene som tar beslutningen. Bedriften skal bruke produktet til å skape verdier på den ene eller andre måten. Det kan være utstyr vi trenger i produksjonen. Det kan være nye PC-er eller programvare til grafisk avdeling. En ny stor kopimaskin. En lastebil. Et annet kjøretøy. Uansett, så er det utstyr vi betaler for, fordi vi skal tjene mer penger med utstyret enn det vi kunne klart uten. Min rolle er å hente inn denne informasjonen, tilbud, og presentere tilbudene for en gruppe kollegaer. Da er det min tillit til de ulike leverandørene, til selgerne, da er det ekstra viktig, fordi jeg må stå foran mine kollegaer og fortelle hvorfor jeg tror at du er en god leverandør. Jeg må kunne forklare hvorfor nettopp ditt produkt er det beste for oss. Hvordan det vil lønne seg for oss, selv om det kanskje er dyrere å kjøpe inn enn et par av konkurrentene. Og det må du som selger ha forklart meg på forhånd. Du må forklare det så tydelig og så troverdig at jeg er villig til å forsvare dine meninger i møte med mine kollegaer. Det er klart at selgerne må kunne produktene sine, ja. Ikke bare det. De må kunne min bransje så godt at de blir gode rådgivere. For handler vi feil, så taper bedriften masse penger. Og jeg blir ikke særlig populær, jeg heller. Nå har vi snakket om det å kjenne produktene sine, og om å kjenne kunden. Det vi ikke har snakket om, er behovet for å kjenne din egen bransje. Hva gjør konkurrentene dine? Hva er vanlig? Hvordan behandler de kundene sine? Hvis jeg for eksempel kommer inn i en bilforretning og sier «Jeg skal kjøpe deg en bil hvis jeg får 10% rabatt». Ja, for det vil konkurrenten din gi meg. Men jeg vil heller kjøpe din bil hvis jeg får samme tilbud. Er det sant? Hva skal du som selger, hva skal du si? Og hvis jeg kommer inn i romhjulen med masse gaver som jeg vil bytte, er du nødt til å la meg bytte de? Kanskje ikke. Men som kunde forventer jeg det. Det er tradisjon. Alle konkurrentene dine gjør det. Skal din butikk være den kjipe?
En del av denne bransjekunnskapen er å kjenne til lover og regler og vite hvordan de får påvirke din bransje. Selger du ting på post, ja, så må du kjenne til angrefristloven. Driver du med mat, så må du forholde deg til regler til Mattilsynet. I alle bransjer finnes det sett med regler for hvordan ting skal gjøres. Du lærer det etter hvert, men det er så klart en fordel å være nysgjerrig og spørre. Det er lurt uansett hva slags kunnskap du snakker om. Kollegene dine som har vært der en stund kjenner antagelig produktene godt. Og de har snakket så mye med kunder at de nok har gjort seg noen erfaringer der også. Å snakke med kollegaer, undersøke ting selv, det er nok det beste rådet du kan få. Vær en god kollega selv og lær alt du kan av dine kollegaer. Kanskje det er det som er hemmeligheten bak å bli en skikkelig god selger. Vel, en av de i hvert fall. Lykke til!